alltid grønt. Sylinder fin, oil press fin. Vi går. Confirm left turn, plattform med Kongenes. Hei, firm. Ja, fikk vi spylt den litt også. Vig og Elisabeth. Ja, hvis du ikke er oppe på sporet akkurat da. Jeg sendte melding at vi passerte vest av Vigo. Kongenes fyr rett fram. Ja. Ja, det var gjerne fra kamera sin del, du sa det. Ja, egentlig var det det. Det virker. I don't know. Det kan jeg ikke gjøre med det. Det er bare en test. I og med at han går til litt shortly i Tananger. Kongenes and request Stavanger next. Then Sandnes Bryne. Leo Taco Hotel cleared Sandnes, Stavanger, question Stavanger, Sandnes, Bryne. Den Stavanger, Sandnes, Bryne, Lima Tango Hotel. Er det kystvakten? Han ser så kort og løyen ut. Han så litt liten ut, jeg gjorde det. Men det er marinefartøy. Vi kan ta på navlys. Det er litt mørkt i lufta. Ingen økning, så er jo sånn... Bra på baksiden der. Ja, ifølge radaren som jeg har her, som ikke er veldig gode, Ja. det er mest fått å bygge øst for oss til venstre, der du ser inn der. Ja. Ligger jo lavere enn oss også. Det også. Ja, jeg ser du søker trøst i flasker. Ja. På det. Jeg ser det har blitt litt yr på ruta di. Ja da, nå kommer det. Det også. Stilig med vanndråpene på undersiden av vingen. Ja. Ser du det? Hvordan det skjer bortover? Ja, nå regner det godt der. That's very cool. Hør da. Jeg har så mye støy suppression at jeg hører det ikke. Nei. Øyeblikk gjennom. Ja. Området, og de der trailerne der, de går vel strengt tatt på landskapsområdet. Proceed to descend altitude 5,000 feet, QNH 1 015.
This is 5 feet, clear from 05, can you force 31? Alltid folk på vann. Ja. Not final Skeie. Blir skvett ut av banen. Ja. Men se meg skvett ut av banen. Ja, jeg tar litt på siden her, så de misforstår. Lima Tango Hotel er svever nordpå. Lima Tango Hotel. Lima Tango Hotel, New QNH 1016. 1016, thank you, Lima Tango Hotel. Jeg setter meg i enden her. Lima Tango Hotel, runway 36, clear to land, wind is calm. Clear to land 36, Lima Tango Hotel. Ja, det mørkner fort nå når solen går ned. Ja da, men det går rett veien. Ja, ja det gjør det også. Scandinavian 87 Bravo, taxi Quebec and Golf, falling point runway 36 and clear to cross runway 29. Det er mest ikke snuten mot asfalt, ser du det? Ja, jeg sitter lavere, så jeg har ikke den. Den ligger grå. Akkurat samme fargen, ja. Akkurat samme farge. Jeg har det gjerne på kamera. Skrudd av hangarlyset, og noen andre har skrudd på. Ja, jeg tror jeg skulle på ett av de. For det ikke skulle være så mørkt. Da må vi.